Vid vera verandi í Klaksvík, men færa til søynastu søyningarnar av sjónleiksnum Landastrøki, nú Klaksvíkar sjónleikara fela fyllir rundt. Og nú ta og í til 40 år søyan fela blav endstóna, så valdi vi að taka færa nýri gömsluna og finna okkar góan gamla lauk fram. Og vi tar så lýsa nøkur handrit og vel i fall så av Landastrøki. Maria! Herra borgmarskjöri, ég hefði sagt það, þitt eða morgnat hér inne og kaffi stendur að borum. Lauken, hann gongi fyrir sig í heimnum tja borgarskjöra Búlberg, döttur hans Lotte og systrinn Júlie. Og hertil hörði það svo en mammabodje som hefur verið útleggt og 20 år. Hann illa luttra af familjene. Men nu hefur hann så lukkast som, eller Teja och Jönn och Bräve finns ju fränare av att han alltså ser komma att. Och han är vår filmskonger i Amerika och hefur känt sig nekva miljoner. Och alla nu har kanna om Teja är rätt i arvinganer. Om samme tog så kommer det veldig landastråk til byen, som øyne hever et av oss tilknyttet til huset. Og til han som kommer, så helder familien at han den rette mannbåten, og han vil så medtidgen vi åpner øynene og får en kongelig viffer. Og så kan man øynene seg her til veldig mannbåten han kommer, og landastråk til tar så hittast. Ja, ja, så rotler lavinen. Hver igjen venter med seg hans ord og skau. Og så setter vi under et kaffetræ. Og yngste mer en kopp av kaffe. Leikeren verer vuster om vik og skifte, og så det søgnaste søgningene fra torsdagen til og vi sonde kvølte.